in pain. Take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. So fine this day, all your problems has gone away. But tomorrow, when you wake up, all your problems are back to stay. Your life again, turn it up. More than I had in the blinding cold, and casket black when the sun went down. It never did return. Mari ble innlagt på sykehuset. Barnevernet fikk høre dette og kom inn i bildet. De ville hjelpe Mari med best mulig måte. Barnevernet er kommunalt ansvar. When all the things I need feel just like a dream, and every breath I breathe is so hard. Well, I just want a reason to hope, a reason to know that I should still be here. Maybe just a glimpse of the light, a patch of blue sky, something to believe in. I just want a reason to hope. Er det Mari? Ja. Ja, men da kan vi gå på kontoret, men så kan vi snakke der. Ja, bare følg den veien. NAV består av den statlige arbeids- og velferdsstaten, og de delene av kommunens sosialtjenester som inngår i de fleste lokale kontorene. Her i NAV hjelper vi deg med sosialtjenester, trygd og tatt arbeid. Dette vil si at vi kommer til å hjelpe deg til å få leilighet og få trygd. Får jeg faen ikke nødpenger? Så her skal du få et skjema, og dette her må du fylle ut i løpet av uka. Ja. Er du villig? Ja. Men da skal vi prøve å skaffe en jobb i løpet av denne uka. Hei, Karoline, bare snakk. Jeg kan bare sette deg ned. Jeg har snakket med barna, og de har sendt deg her. Er det noe du snakker med meg om? Kan jeg få resept på piller? Nei, for jeg vet at du... Utifra det jeg har fått informasjon om fra barnevernet, så trenger ikke du piller, du trenger noen å snakke med. Så jeg kan henvise deg til psykolog hvis du vil det. Ja vel. Jeg skal finne en psykolog til deg. Ja. Jeg har en psykolog i byen som heter Stina Hallgren, hvis du vil gå til henne. Det er veldig greie. Jeg kan avtale time med deg neste uke, onsdag klokka 8. Men vi snakkes da. Hei sann, er det du som Mari? Stina, hyggelig. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg er rusmisbruker. Ja, hva er det du har fått beskjed om tidligere av lege, av andre folk? Hvor bor du? Jeg bor ingen plass. Nei, Jeg ble henvist fra NAV til legen til her. Jeg skjønner faen ikke hvor ting står. Ja, men hvor er det... Har du snakket med NAV om plass å bo nå? Ja. Ja, og de skal ordne det for deg? Ja. Har du noen andre problemer utenom det? Er du deprimert? Jeg Ja. har lest saken din, og... Ja, har du lyst til å snakke om det? Kan det godt. Ja. Da kan du bare begynne når du er klar. Så stopp.